Jeg heter Ulrikke Andersen, norsk arkitekturhistoriker og filmskaper. Jeg har en PhD fra The Bartlett og jobber som forsker på et prosjekt ved Universitetet I Oxford som handler om helse, velferd og arkitektur. Men det prosjektet som jeg meldte på Future Architecture, det et sideprosjekt som på en måte har fått utvikle seg litt parallelt med andre ting jeg driver med. Og det heter The Architecture of Chronic Illness. Jeg interesserer meg nemlig veldig for tematikk rundt kronisk sykdom og arkitektur. Og dette bygger veldig nært på forfatterskapet og teorien til Joss Boyce, som mener at den funksjonshemmende kroppen bør få en mye større plass, en sentral plass I arkitekturdebatten og også arkitekturdesign. Vi lever lenger, vi lever med flere kroniske sykdommer, og fremtidens arkitekter og kritikere bør kanskje se til den kronisk syke kroppen når man utformer bygg og byer I fremtiden. Og det jo akkurat det jeg prøver å skape en debatt rundt I mitt arbeid gjennom undervisning, gjennom visninger av filmer, forelesninger eller publiserte tekster. Det landskapet av omsorg som jeg fokuserer mitt arbeid på, det et sted I Montenegro, hvor norske staten siden 1970-tallet har sendt pasienter med kronisk revmatisk sykdom til behandling, hvor pasientene reiser ned, I varmt klima og gjennomgår 4 uker med trening og behandling. Jeg har selv vært pasient på dette programmet I 4 år på rad, og en ting som slo meg når jeg inntok denne hvite murbygningen ved Adriaterhavet, det var jo hvordan kroppen forandret seg I løpet av et opphold. Men også I ettertid, når man kom hjem, hvordan spesifikke kroppslige opplevelser rundt velbehag, rundt smerte og oppnå økt mobilitet var knyttet til en bygning, et sted. Og dette synes jeg var utrolig spennende. Jeg begynte å se på tematikken som fellow ved Harvard Film Study Center I 2018-2019, og så har det bare utviklet seg. Nå det en serie med korte filmer og essays som kanskje blir en bok en gang. Kanskje det blir en slags hybridpublikasjon I form av en utstilling. Men med dette materialet så tar jeg dere med på en reise fra Nord-Norge til Montenegro til en oppblåsbar badestamp I en leilighet I London, en strand på Puerto Rico eller en lab ved Harvard Medical School. Og alle disse filmene og tekstene og essayene tar altså den kronisk syke kroppen på det største alvor og håper å kunne bidra til fremtidens arkitekturdebatt og måten vi tenker på bolig, bygg og kropp.